Nå skal jeg synge Dear God med Avenged Sevenfold. Jeg hører på den hver gang jeg er langt vekk fra dama mi. Dommerne har vært litt negative nå siste gangen, så jeg kjører mitt løp uansett hva de mener. Folk har alltid støttet meg opp, og, ja. Så det har jeg virkelig satt stort pris på. Altså. Ja, det er jo de der hjemme som faktisk skal kjøpe platen min. Så nå håper jeg dere blir fornøyd, for den er til dere. Pictures and some memories.